Det er så strengt. Det er så, her står parkeringsbetjentene. De står på lur og venter på å ta deg. Det er så trangt. Det er så vanskelig. Haugesund, 17. mai 1938. På fortau en smilende far, og i barnetoget 7 år gamle Jakob Stolt Nilsen. I 1999, vel 60 år senere, er han en anonym og omstridt forretningsmann på toppen av et imperium med bortimot 9.500 sysselsette i over 30 land. You can never be too rich or too slim. Stammen i Jakob Stolt Nilsens forretningsimperium er verdens største flåte av kjemikalietankskip. De 131 skipa inngår i Stolt Nilsens dør-til-dør transportsystem for kjemikalier. Han er den nest største både i fiskeoppdrett og i undervannsteknologi til havs. De 9388 tilsette skaffa forretningsgiganten en netto årsfortjeneste på 1,7 milliarder kroner i 1997. Størrelsen av disse tallene, de synes jeg har veldig liten relevanse, hva det liv angår. Det, pengene der er verktøy som du investerer og som du arbeider med, og som du bygger med. Jakob Stolt Nilsen i frisk seilas langs norskekysten, ombord i sin private seiljåt Avance. Skipsnavnet Avance er på ingen måte tilfeldig valgt. Det var også navnet på farfarens første skip. Farfaren, konsul Botolf Stolt Nilsen, var i sin velmaktstid en av Norges store skipsredere, og disponerte en flåte på totalt 54 skip. Men så kom krakket i 1924. Botolf Stolt Nilsens livsverk raste sammen, og den tidligere grunnrike konsulen var en ruinert mann. Det skulle bli sønnen som gjenreiste Stolt Nilsen navnet. Sillebyen Haugesund var et eldorado for geskjeftige småguter av Jakobs kaliber. Det var jo gikk litt utover skolegangen da. Så, for silden kom jo inn om kvelden, så det var ikke, så du kunne jobbe om natten. Så jeg klatret ut vinduet og jobbet hele natten, og så hjem. Og så sov vi på skolen da. London 1999. Jakob Stolt Nilsen har i dag sitt hovedkontor i Millionbyen. Det var her han i 1952 startet sin shippingkarriere som ulønna lærling. Likevel klarte han å bli medlem av den eksklusive befraktningsklubben Baltic Exchange. Og der var det jeg da hørte for første gang om den businessen som jeg nå er i. Transport og kjemikalier og vegetabilsk olje. Han delte hybel med ungdomsvenn Sverre Amundsen. Det ble billigast. Nå skulle grunnlaget for en storartet forretningskarriere legges, og det klarte helt spesielle system. De 5 månedlige pund han fikk fra far sin i Haugesund, fordelte han pent og pyntelig på diverse konvolutter. Men så en kveld var konvolutten for kinobesøk tom. Så tar han den der konvolutten fram og sa, nei, jeg har ikke mer, jeg kan ikke gå på kino. Ja, men du kan vel låne pund fra de andre konvoluttene, vel? Nei, det var ikke så greit. Nei, det synes han ikke var noe greit, men du kan ikke få låne et pund av deg, sa han. Spørsmålet er da om du har vært veldig flink til å bruke andre sine penger. Svarte han på om han lånte med pengene? Ja, han mente det. Det altså. Tviler jeg på. Houston, Texas. Et av Stolt Nilsens kjemikalietankskip laster ved Stolthaven-terminalen. Han har 9 slike terminaler rundt om i verden. De inngår i et verdensomspennende dør-til-dør transportsystem, som i tillegg til terminaler og skip også omfatter nærmere 14 000 tankkonteinerer. Og han frakter 500 ulike stoff, alt fra matolje til blåsyre. Det hele basert på en idé den unge Jakob tok med seg fra London til New York i 1954. Husk på at dette var på den tiden at det var nettopp omkommet silkestrømper, like etter krigen.
nylonstrømper, mener jeg. Og disse nylonstrømpene da, var jo helt fantastiske. Altså, selv om det var damene som spesialiserte seg, så var vi jo borte i det vi gjorde da. Og dette syntetiske, dette silkestrømper som var laget av kjemikalier, liksom det er akkurat stor som om det er jo fremtiden, det er jo det som er den tekniske utviklingen. Så det også, å kunne være med i den utviklingen der, og finne noe man, nyttig man kunne gjøre inn der, og det skulle transporteres, det virket på meg som fascinerende. I New York fikk han mast seg til en ulønnet jobb hos en italiener, som drev så smått kjemikaliefarten. Jeg hadde jo fortalt ham hvor fantastiske forretninger jeg hadde gjort i London. Skal vi si det var noe overdrevet. For å overleve i millionbyen måtte den ulønnet kjemikaliebefrakteren be sin italienske herre om et lite lån i ny og ned. Og så sier han, hvor mye penger skylder du meg? Så sa jeg, $660. Så sa han, ok, bare glem det, sa han, og fra nå av så skal du få $66 i uken i lønn. og så var jeg da ansatt med lønn. Dermed er det gjort. Et år senere leier den 24 år gamle Jakob Stolt Nilsen Oslo-tankeren Freddy. Han har en idé. Han vil skreddersy båten for kjemikalielaster. Og jeg brukte jo ingen ingeniører, ingen konsulenter. Det var meg som var ingeniøren og arkitekten og alt sammen. Så da båten kom inn til, til Galveston, Bethlehem Steel på Galveston, så var det ingen tegninger. Jeg pekte. Men det virket. Verden hadde ikke sett et sånt skip. Nei. Den båten tjente jo så mye penger at det var helt fantastisk. Hjemme i Haugesund får tante Assa et brev fra nevøen i New York. Og vi lurer på om du husker dette brevet her. I brevet ber lille Jakob om et aldri så lite tantelån. Han vil nå ha sitt eget skip. Min andel av 60 000 år, ja. Kjære tante Assa, det er ikke så ofte du hører fra oss. For noen brevskriver er jeg ikke, og blir det vel heller aldri. Men hver gang du tenker på meg, er det fordi du mottar mine signaler når jeg tenker på deg. Jeg har en viktig grunn for å skrive i dag, og det er for å be om hjelp. Eller rettere sagt, for å finne ut om jeg kommer til å be om hjelp, om du så vil eller kan hjelpe. Det er et lån på 100 000 kroner, Jakob ber tante Assa i Haugesund om. Men det tror jeg ikke jeg fikk. Men det skulle mer til en skeptisk tante for å stogge Jakob Stolt Nilsen. To måneder senere er han eier av sitt første skip, døypt Stolt Avanse, til minne om sin farfar, og ombygd til risikabel kjemikaliefart. Ja, det var hårde bud, altså. Jeg så ikke mye. Det er 1960, det kan jeg fortelle deg. jeg holdt jo min kone, som hadde små barn, hun var jo utstilt, så jeg måtte sove på sofaen inne i stuen for ikke å holde henne våken. Og når du ikke sover, så ligger du og vrir deg. Så ja, det var en strid i det, men vi klarte oss. Og da var han så trett, og da han kom hjem om aftenen, han orket ikke å fortelle om alt som foregikk. Men jeg plaget han og fikk vite en god del. Og jeg husker mange aftener hvor han satt på kanten av sengen, og det er litt vanskelig tid. Og midt på natten satt han og lurte på hvem han kunne be for last, for enten make or break. 40 år senere har Jakob Stolt Nilsen en flåte på 131 kjemikalietankskip. Så tenkte jeg at faderen, det var jo værre tingene. Det er klart at fisken må jo dyrkes den også. Liksom, husdyr, vi spiser jo ikke ryper og reinsdyr, vi spiser griser og sauer og kyr, ikke sant? Så det er klart at etter hvert så kommer vi til, ikke til å leve av vildfisk, men vi kommer til å leve av oppdrettsfisk. Så det er åpnet et fascinerende perspektiv, og det var begynnelsen på det.
Også som fiskeoppdretter begynte Jakob Stolt-Nielsen i det små. Fann seg i 1971 en våg like ved Haugesund for sitt aller første oppdrettsanlegg. Men viktigast av alt, han fikk tak i en fagmann, den unge fiskeribiologen Bjørn Myrseth. Utgangspunktet burde være det aller beste. Jeg har et politisk grunnsyn om at denne lakseoppdretten skal være attåtnæring i stedet for at det skal være stor industri som det er. Vi fikk jo ikke nye konsesjoner på grunn av de politiske forholdene. Sånn. Så det begrenset jo veldig hva vi kunne gjøre på produksjonssiden. Så vi strevet hele tiden mot med myndighetene som satt og lot være å behandle søknader, og vi var et stor firma. Og det var jo, gjorde det at vi begynte jo relativt raskt å se på hvor kunne vi bruke kunnskapen vår i utlandet. I utlandet fikk Jakob Stolt-Nielsen det armslaget han hadde bruk for, og Stolt Sea Farm er i dag verdens nest største fiskeoppdrettsselskap med 82 oppdrettsanlegg i 7 land. Omsetningen på verdensbasis var i 1998 på bortimot 1,7 milliarder kroner. Og Stolt-Nielsen har satset millionbeløp på oppdrett av nye fiskeslag som piggvar og kveite. Jeg tror at i 79 eller 80 så fikk jeg et brev fra han, hvor han skrev at nå var det krise, sa han, for nå var det ikke mulig å få mer russisk kaviar, for nå var sjahen, han var da i Persia, han var da avsatt. Og nå var det stor mangel på størkaviar, sånn at vi ser om vi kunne opprette stør. Som sagt, så gjort. I 1983 var den første støren på plass i Stolt-Nielsen-anlegget i California, og er i dag god butikk. This particular fish number was orange 19, and we'll keep that identity with this lot of caviar, because it will have different characteristics from the next female that we processed. Denne vesle kaviarboksen har en salgsverdi på rundt 12 000 kroner. Det tar 12 år før støren blir kjønnsmoden, og først nå kan Jakob for alvor starte markedsføring av sin kaviar. Her er det ved. Her er det Kaspiens i den, det er etterligninger, russiske eller iranske etterligninger etter god kaviar. Om et par år så kommer de til å ha størlingkaviar her. Da får du kvalitetsvare. Jeg har måttet føre en ganske vanskelig kamp med mitt styre i ganske mange år. Du spurte tidligere om jeg hadde innflytelse, og det faktum at de fremdeles er i fiskeoppdrett, det er et bevis på at jeg har innflytelse, fordi det var svært få av mitt styre som egentlig var noe begeistret for fiskeoppdrett. Tobla Stolt-Nielsen på Stolt Sea Farms hovedkontor i Oslo. Her er det du som er sjef? Ja, blant annet. Ja, ikke han som står der? Ja, det er jeg som driver Stolt Sea Farm, men jeg får jo ny veiledning av min far. Han bor jo ikke heltid i Norge da, så han kommer og går med jevne mellomrom. Så det er litt pusterom innimellom som er helt perfekt. januar 1999. Det er laber stemning på det vesle rederikontoret til Stolt-Nielsen i Haugesund. De 12 tilsette er oppsagt, kontoret skal leies ned. På veggen rederen selv som denne dagen har valgt å bryte en gammel familietradisjon. På veggen i rederikontoret i Haraldsgata, der henger et ungdomsbilde av deg. Og nå ser det ut til at det bildet skal hentes ned av veggen. Hva tanker og følelser gjør du deg i en sånn sammenheng? Er det en tung avgjørelse å ta? Ja. Ja, ikke på grunn av bildet av meg som henger der, men vi har jo drevet rederi i Haugesund siden 1891. Og vi har alltid hatt skip. Vi har ikke vært en eneste dag uten at vi har eit skip. Så det er jo å bryte en lang tradisjon. Så det var ikke noen morsom avgjørelse å gjøre det. Men når vi har et rederikontor i Rotterdam fra før, så er det økonomiske
nasjonaliseringen så stor at du etter hvert begynner å spørre hvor mye skal du betale for sentimentalitetens skyld. Hvis du nå møtte en av disse som nå mistet jobben i Haugesund i heisen i Haraldsgata, hva ville du sagt til vedkommende? Nei, jeg ville sagt at det er veldig lei for det, men jeg håper du forstår. Så akkurat i dag så tror jeg ikke jeg ville truffe han i det hele tatt, for å si det sånn. Det har jo egentlig vært far som har drevet og insistert på at vi skal ha vårt kontor i Haugesund, og det er han som har hele tiden oppfordret de forskjellige business heads til å drive så mye som mulig i Haugesund. Hans business manager sa at ok, hvis vi skal kutte kostnader, så må vi se økonomisk på det, og det er en av de tingene som har skjedd. Dessverre. Er det mer du skal ha tak i? Hele sitt voksne liv har Jakob Stolt-Nielsen vært på farten over hele kloden. Jeg liker meg bedre på byen, men så har du fristelsen med å ta en drink. Jeg vet noe, så... Du finner han oftere på Subwayen enn i baksetet på sin limousin. Milliardæren er opptatt av effektivitet og økonomi. Tusen takk. Vær så god. Ok, du kan ta neste drosjebil, du. Jeg er jo veldig norsk, da. Samtidig som jeg formoder at jeg er internasjonal. Han liker best å styre farten selv. Har hatt flysertifikat siden 1956. Jakob Stolt-Nielsen pendler mellom heimene sine i New York, London og Oslo. Var det noe du tok ut i? Nei. Pendler gjør han for å unngå å betale skatt, blir det sagt. Altså, du er noe piss på. Tøv. Du arbeider der hvor muligheten er. Og du arbeider ut fra der hvor du kan drive mest effektivt. Det er like gode betingelser andre steder, og bedre betingelser andre steder. Og skal du være konkurransedyktig, så må du benytte deg av det. Skatten er til for å holde samfunnet gående, men for å beskytte de næringsdrivende, så er det også laget unntagelse for skatten. Og jeg er næringsdrivende, da får du benytte deg av loven sånn som de er, slik at du kan ta betale minst mulig skatt på lovlig vis. Og her kommer jeg med besøk. Hei, Nadia. Hei. Så hyggelig du er hjemme hos oss. Ja. Det var fint. Det er vår eldste barnebarn, og hun er heldig som har navnet Nadia. Jeg er så stolt. Ja. Og dette var eldste datter. Hun er så heldig. Ja, hun skal overnatte hos oss, ja. Mm. Det er veldig pen. Så tenkte jeg til jul, noe sånt. Det er pent. Mm. Ja. Er du enig? Jeg har aldri vært enig før. I dette tilfellet så fikk du altså ja fra Jakob, ikke det helt alminnelig? Ja, jeg får det til av og til, og i dag var jeg heldig. Den mediesky milliardæren har gjort et unntak og åpner døra til heimen han og Nadia har i London. Og hvordan er han egentlig, denne ekte mannen din? Ja, rettferdig, generøs, hva heter det, honestly? Ærlig. Meget ærlig. Formodig og tenksom. Vel... 1975. Skip i opplag over hele verden. Internasjonal skipsfart er i krise. Den 44 år gamle Jakob Stolt-Nielsen hadde på dette tidspunkt skaffet seg verdens største flåte av såkalte parceltankskip,
og i tillegg kontrahert 15 nye skip for 1,5 milliarder kroner. Han står på kanten av stupet, og det vet en av kreditorene, Hambros Bank i London. Når vi kom til 75, så tapte vi 15,5 millioner dollar. Banksjef Otto Norland formidler et møte mellom Jakob Stolt-Nielsen og oljegiganten BP i bankens ærverdige styrerom. Møtet enda i kaos fordi Hambros Bank ville så å si gi bort hele Stolt-Nielsen-flåten for å sikre pengene sine. Og vi var sinte. Vi var virkelig sinte. Og dette var fullstendig, altså, fullstendig forrædere. Hambros var forrædere. Så jeg sa hva jeg tenkte om de til de, og så ba jeg de om å ta sine ting og gå. Og det gjorde de. Og når det var gått, så plutselig gikk det opp for oss at det var ikke vi som burde gå, for vi var jo i deres bank, vi var i deres styrelse. Så vi har ofte snakket om det, Kristian og jeg, at vi kastet Hambros Bank ut av Hambros Bank. Det hele enda med at BP på romslige vilkår la 50 millioner dollar på bordet til Stolt-Nielsen, og rederiet var berget. 10 år senere sa BP ok til å få samme beløpet tilbake, rentefritt, i internasjonalt shippingmiljø, et mysterium den dag i dag. Ja, jeg må ha venner i høye steder, for det har jeg gjort på selv. I think he's one of the more self-motivated men that I have met. He is a quick thinker. He is almost a gambler when he wants something to make certain he gets the best deal, but he takes on some high risks in order to do that. He wasn't playing by the book. He was playing by what he wanted to do, and the book may change the following day, which can be quite difficult to cope with. He pushes to the margin. In a charismatic and actually quite a friendly way, and gets away with it. Nå var ikke British Petroleum det første oljeselskap Jakob Stolt-Nielsen hadde hatt med å gjøre. Men ikke minst så vil vi gjerne stå sterkt rustet til de videre utviklinger her hjemme. 1972. Oljerikdommen i Nordsjøen er oppdaget, og 40-åringen fra Haugesund lukter big business. Året før hadde han startet det norske oljeselskap og invitert hele folket med seg. Men det var vel faktisk talt suksessen som ble vår undergang. At det skulle bli så populært. Fordi at Arbeiderpartiet likte ikke det. For de oppdaget jo at over halvparten av våre aksjonærer, mye mer, og tre fjerdeler av våre aksjonærer var jo egentlig deres folk. Så vi hadde jo da gått hen og gjort kapitalister ut av gode Arbeiderpartimedlemmer. Og Høyre, de logret med halen til the establishment. Så fra Høyre var det jo ingen, absolutt ingen støtte for. Så vi hadde ikke politisk støtte. Så det var jo en fullstendig politisk, egoistisk, politisk avgjørelse, ikke til landets beste. Aldeles ikke til landets beste. Så det var en sørgelig tid. Etter flere tapsprosjekt fant han likevel sin plass i oljeeventyret. Så var det da at vi fant at denne oljen er jo under vann, så vi burde kanskje være under vann. Og det var begynnelsen. Down easy on the crane, down easy on the turret. I dag er Stolt Comex Seaway det nest største selskap i verden som tilbyr oljeindustrien til havs teknologisk svært avanserte undervannstjenester. Selskapet opererer over hele kloden, disponerer en flåte på 41 spesialskip og gir daglig arbeid til 4000 personer. 1000 er norske. 150 av disse har sitt daglige arbeid ved driftsbasen til Stolt Comex Seaway i Haugesund. Men fremtiden til Stolt-Nielsens siste fotfeste i sin barndomsby er usikker. Økonomene hevder vilkår er bedre i utlandet. Jeg tror at en gründer eller en flink forretningsmann vil ikke ha noe, at noen skal gjøre noe for ham av noe slag. Jeg bør ikke legge noe til rett, eller bør ikke, men hold det unna.
Det, du trenger handlefrihet. Så du, uten å måtte søke i seks eksemplarer, du må kunne handle. Det var det som vidunderlig er meg. Det var ingen restriksjoner på. Jeg måtte ikke ha, ha løyve. Jeg skulle ønske at, at, de kunne, at politikerne våre kunne hjelpe det til å få det litt hyggeligere her i landet. Jeg synes det er så forferdelig mange forbud. Det er så trangt, det er så vanskelig. Ta på, ta, jeg, som jeg sa tidligere, jeg liker å bygge. Jeg elsker å bygge, men det betyr ikke bare å bygge firma, men det betyr også å bygge med hendene, og det betyr å bygge ting. Og hvert år på landet vårt, vi har et landstil på, i Østfold, i Slevik, og hvert år har vi bygget på litt her, og bygget på litt der, og lavet ting. Så det gjør det koselig, gjør det hyggelig. Det, som er, det er det som er rolig. Så nå ville min kone ha, ha større kjøkken, fordi vi har fått 8 barnebarn, og når det regner og de skal ha vafler, så er det ikke plass. Så vi vil ha større kjøkken, så kan vi få et rundt bord, så, og sjokolade og vafler. Og så kommer det en fremmed mann fra Fredrikstad kommune, og så sier at vi har stort nok kjøkken på min eiendom. Hva pokker noe annet med det gjør? Hva generer det norske samfunnet om vi bygger på kjøkkenet en bitte? Jeg skal ikke trette med dette her, men det vrimler jo av sånne ting. Dette er jo blitt et land hvor alt er forbudt uten at det står skilt at det er lovlig. Det er ikke noe moro, det er ikke noe hyggelig liv det. Og da kan ikke man spørre hvorfor folk ikke vil bli, hvorfor folk flytter ut. Jeg må heller spørre at det er merkelig at det er så mange mennesker som er blitt boende her. Jakob Botil er eldste sønn og toppsjef for Stolthaven-terminalene rundt om i verden. Har du kjennskap til at han i sitt kontor har en forseglet konvolutt? Ja, det har han. Vet du hva som er innholdet i den konvolutten? Nei, selvfølgelig ikke. Der står navnet på den eller de som skal overta etter han? Ja. Det er nok tilfelle. Men la meg tilføye med en gang. Jeg står ikke i noen spesiell posisjon vis-à-vis min bror eller vis-à-vis andre. Min bror og min far og jeg har et veldig godt samarbeid, og vi snakker om fremtiden. Og våre posisjoner er ganske godt definert. Og jeg er ikke noe bekymret for den konvolutten i det hele tatt. Men jeg har ikke noe... Verden går ikke over ende hvis ikke mitt navn er på en eller annen liste. Ja, jeg føler meg trett av og til. Jeg tror nok det at jeg må tenke på å slutte av, ja. Det blir laget lister over... Norges rikeste personer og Europas rikeste og verdens rikeste. Og mitt spørsmål går på om du vet din plassering på en av disse listene. Ja, det må være høy, for jeg har 8 barnebarn.